Dette er privat. Ja, god dag. Jeg kommer fra Landbruksbanken. Er de klar over at de har et lån på flere hundre tusen kroner også, så de har jo ikke betalt tilbake til eneste øre? Dette er privat. Ja, nå blir tvangsøksjon det neste her, altså. Dette er privat. Ja, men de må da forstå at... Det er far som styrer penger her. Ja, men da får de være vennlige og rope på faren deres, da. Men hva i all verden er det med dem? Jeg roper på en Iver. Ja, Iver er det faren deres, det, da. Iver er gårdsgutten, han Iver. Hva er det nå? Jeg satt og dreit, ja. Jeg satt og dreit. Kjøpefrokk? Ja, men jeg vil snakke med deres far. Han far kviler. Og jeg tør faen ikke vekken. Iver, gå etter en far. Kan ikke jeg få drite ferdig først, da? Gå etter en far. Gå etter en far. Nei, nå går du etter en far. Ja, ja. Jeg satt og dreit. Men du går etter gubben. Ja. Han kan jo drite ferdig senere, han. Ja, da. Dette, og dette, er kjæringa mi. Ja, det er kjæringa, ass. Og dette, er søstra mi. Ja, det gleder meg. Hvorfor det? Nei, det er jo lykkelig omstendigheter alle veiene her, sier jeg. Så... Ja, du vet at det karra krabber på dem. Etter at kalven dem var, så krabber dem på her til nye skjerm, kan jeg? Ja, og gammel han krabber på han jo når norker. Mm. Altså, karra krabber på. Har du lagt på bedre for å ta med deg kuken i de skjotida? Ja, jeg hjemme, jeg jo da. Kjæften for at... Ja, men hør her, dere er jo nødt for å få opp lønnsomheten her, altså. Hva er det dere driver med her, da? Vi satt noen potitter, men det kom bare noe gras opp av bakken, så det har vi sluttet med. Vi har en purke. Purke er der. Purke der? Purke der? Men vi har jo traktoren. Ja, men traktoren har jo stått i 5 år. 7 år. Traktoren gikk i fjor. Han er tom for bensin, han Iver skal fylle i morgen. Ja, finn din far. Han far ligger her borte. Ja, men der er jo en far. Den ligger jo inne nå, far, som sola skinner. Men hva i all verden er det med han, da? Han kviler. Ja, altså, jeg kommer ifra land. Han far prater. Han sier at de har betalt. Jeg vil jo høre, jeg kommer ifra landbruksbanken. Husk, han sier mer. Det kan vi gjøre. Ja, det kan vi gjøre. Hva sa han? Han sier at vi skal slå ihjel bikkja så vi kan ete han opp på søndagen. Nei, nå må vi prøve å ta en ting av gangen her, da. Hvor er bikkja her nå? Bikkja der. Iver, kom frem med bikkja. Har du tatt bikkja? Jeg har ikke gjort noe. Jeg har bare satt og dreit. Han har tatt bikkja. Jeg har aldri tatt det. Hva skal vi ete hvis at du har tatt bikkja? Jeg har vel ikke tatt noe bikkja. Nei, da vil jeg hjelpe deg. Drep med Iver, men ikke vær så hard mot den. Nei, men der er jo bikkja. Nå skal jeg drite om 5 minutter. Skal du se på for å komme nå? Iver skal drite med nyfrakke på seg. La han drite.